Hei, velkommen hit. Dette er Villa Vekst. Velkommen. Så jeg her på Villa Vekst. Villa Vekst har betydd veldig mye for meg, så det her er mitt andre hjem. Så dere har sett meg på film her, så er det på grunn. Hele tiden på film her, så er det på grunn at jeg bor her. Og da jeg sier bor her, ja, da bor jeg her, for det gjør jeg. Det er altså, det er hver eneste dag, hele uka. Mamma, hun synes at Villa Vekst er veldig bra. For hun vet at da er jeg her, og at jeg har det bra. Peace.